Jeg har ikke prøvd å sidde i stolen heller, så det må jeg nesten gjøre. Her er det kjempekomfort. Du kan skyve ryggen litt bakover. Plass til brus oppi der. Og så er det den fiffige lille detaljen her, at den har en skriveklaff som høyskolen skal bruke på dagtid, men som er perfekt som et bord å ha popcorn og godteri på kinoforestillingene. Det som er litt gøy er at det bygget her, det krever en del spesialløsninger. I gamle kinoer så var det maskinrom der en hadde god plass til å sette projektoren, men i dagens bygg så er det sjelden plass til det. Så her skal rett og slett kinomaskinen stå under himling i gangen utenfor. Så her er det bygd en kjempesolid rampe i metall, som vi da skal heise maskinen opp på. Og så vil den bli betjent fra et rom borte i korridoren der. Så det er jo kanskje lyden som vi merker som det aller største framskrittet kontra dagens kino. Den blir helt i verdensklasse. Denne salen heter Helga. Og så er det Jakob som er den blå salen. Og så har vi en sal med grå stole som heter Oksen. Og det er jo navnet med solid forankring i Kongsbergs historie. Og det som også er litt spesielt her, er hvis dere ser disse bardene på veggen. Så er de spesialdesignet for den kinoen her. For siden salene skal brukes som auditorier for høyskolen på dagtid, så må det være litt lysere enn i en vanlig kinosal. Og derfor er de farver lyst på ene siden, og svart på andre. Så når vi dimmer lyset for kinovisning, så vil det fremstå så mye mørkere enn det de gjør nå. Jeg har faktisk sovet i ganske mange kinosaler. Så jeg er blant de i Norge som har sovet i flest kinosaler. I Tyskland og Romania, Italia, rundt omkring.